Hvor er det vi er på vei nå? Ja, nå er vi på vei til Evje for å hente noen møbler. Her inne har vi skattkammeret. Det er forskjellige avdelinger. Du skal ikke gå inn på de forskjellige nå. Rekvisittlagret. Her nede har vi alt som skal være med i filmen. Av sånn ting og tang. Ikke kostymer og sånt, men ting og tang. I og med at jeg jobber litt med scenografi og sånt, så har jeg litt ansvar for det. Til å finne ut hva vi skal faktisk bruke i bildet. Så det er det som jeg sitter på. Det som er viktig med rekvisittene i en film er at de skaper detaljene, og det er detaljene som skaper på en måte universet. De er fra riktig tid, riktig skrift, men de var jo nye på den tiden. Så vi må få de til å se nye ut. Så når du har rette rekvisitter, så føler publikum at universet er levende og helt. Så den funksjonen er kanskje den viktigste funksjonen for rekvisitter. Å skape et helt og levende univers. Hvor er det vi er på vei nå? Vi er på vei tilbake til Kristiansand. Nei, det er ikke det. Hvor er det vi er på vei nå? Nå skal vi finne en butikk. Hvor er det vi er på vei nå? Hvilken beiling. Og vi skulle opp til Evje. Hvis vi bare tenkte oss det. Sånn. Hvor er vi da på vei? Ja, nå er vi på vei til Evje for å hente noen møbler. Ok.